Da har vi en Norgesmester ved bordet. Drar inn skjetonger. Kristin Engli, hvordan har dagen startet? Helt ok. Jeg er i hvert fall ikke ned. Det er jo en god start på dag 1 da. Jeg har fått inn en bløff, da var det greit. Vet de andre det ved bordet? Så derfor kan jeg si det. Jeg hadde ikke sagt noe. Hvordan har Bratislava vært så langt? Kom det i dag, eller kom det i går? Eller? Jeg kom på søndag, spilt noen turneringer. I går gikk det bra. Da kom jeg ganske langt på 3.50. Så 12. plass. Det er jo bra. Ja. Så vi er allerede litt i pluss på turen. Det er jeg. Så det, men den trengtes, for det har gått veldig dårlig frem til det. Men nå går det bra. Og hva er målet for main eventet, Kristin? Første mål kommer vi dag 2. Og så må man ta det etter det. Var det K? Ja, igjen. Kom. Ja, så vi får se. Men første mål er å komme til auto. Ja. Og vi ser jo, så ser jeg, følger med på hånda her. Det sjekkes. Hjertres, rute 8, rute 5. Kristin Kohler, det er veldig, veldig, veldig spennende akkurat nå. Turnkortet, spar 6. Kristin sjekker forsiktig. Knappen tenker. Litt live-kommentering her nå fra et sidebord altså. Han tar etter skjetongene. Det ser ut som det blir et nytt bud. 4700 inn i en pott på cirka 8. Da har Kristin valget da. Er det en kast? Er det en call? Er det en race? Det ble en call fra Norgesmesteren. Og da skal vi få se et elvekort. Kløver knekt. Og vi vet jo ikke hva spillerne har på dette nåværende tidspunkt, så dette her blir veldig, veldig, veldig spennende. Det tenkes. Det er ingen som har sjekket ennå. Det har ikke vært gjort noe action. Og Kristin sjekker. Hva gjør knappen nå? Og det bys kraftig, 13.500. Kristin har talt opp skjetongene for å eventuelt gjøre et syn. Hun kaster, og vi får ikke se noe kort, men det var en stor pott, ja. Men jeg var ikke så dårlig. Du var ikke så dårlig, men det var ikke verdt å risikere for mye, Kristin. Jeg kunne hatt det, og da, jeg hadde treff. Bra treff. Bra treff, men ikke godt nok denne gangen for Kristin. Lykke til videre, Kristin. Takk. Ja, det er ikke lett alltid, selv med et Norgesmesterskap i lomma. Men det er spenning ute på sidebordene, det er ikke noen tvil om.